La ville est à vous maintenant. C'est sa femme. C'est sa femme. Elle est belle. Félicitations. Rentre chez toi. La ville est à toi maintenant. Nå kommer de! Nå kommer gutta våre! Hva sier Ingrid her? Jeg vet ikke. Faren ble ikke så lett. Så mye som hun har hatt med tyskerne. Hva mener du med det?